Okej. Vi är kommen i okkara minirö till den sista parsten av det som det var kallat för identiteter eller ID. Och det var rönt just det, det var rönt att hukta efter okon sjálvon och jökna brillenar tja gode. Ikke jökna brillenar tja hinon. Alla brillenar tja mig sjálvon, men att vita och finna ut av hur god ser mig. Okej? Och vi kommer till den sista parsten, vi kommer ut i kapitel 12. Det som vi har, man ser ops, eisen tar klockan färdig av 12. Jag vet inte om jag nägna så sent jag alltid i livet. Men jag har just next thing för första för så det är i eströtene. Tid lägga mest till det av loppet några kapitlar om. Det är 9-11, okej? Helt stort. Vi har loppet där om. Är så att tar kapitlarna som en liten parentes i sammanhangen. Han kommer helt till kapitel 8 och så får han ta som är gode trofaster. Inte kan skilja mig från kärleka Guds. Så för att det följer sig till lust här i Rom så som är kvärt så vi Israel. Okej? Har Gud så glömt Israel? Är Gud så inte gå vid Israel? Och så brukar han 3 kapitlar om det här. Jo, Gud har glömt den. Så tar han kapitel 9 om Israel tatoi, kapitel 10 Israel nutoi och kapitel 11 Israel framtoi. Vi tar hoppa där om, okej? Färdigt och granskar det själva. Nu kommer vi till kapitel 12 och vi får bära hit efter vers 1 och 2. Och detta är det sista, min sista aheidan och min sista edjan utför som braun som vi har hukt efter. Ett annat badroi här, ikke nå? Hetta i stort om det som vi har hukt efter. Kan Gud döma mig? Det var spurt om spurningen. Så har vi spurningen, kan Gud döma mig? Svär till båda spurningarna, ja. Gud har alla rätt att döma mig. Tog han hatar synd och han hatar en heim och synd och vi är fullkomliga under hans dom, hvis vi är kyrkande. Kan Gud döma mig? Ja. Gud kan döma mig. Vi gör. Kan Gud bröjta mig? Ja. Gud kan bröjta mig. Så han är givet och helig andan. Och så nu i kväll kan Gud bruka mig. Okej? Och för bara hittar som barnversen samman, helt kött, eller nog så kött. Och hittar som 3 åren som jag sett ut till vänster, så står shuffiljan. Kan Gud bruka mig? Hittar det shuffiljan och så får hittar det samtal som Gud vill ha vid oss. Arn han inte att göra en sattmala vid oss. Okej? Först, shuffiljan. Kan Gud bruka mig? Låt oss läsa versen samman. Rombravet 12, 1 och 2. Det känner, nekva det kan känna sig versen ganska ut och in. Men det var att Gud kan bruka det av nödgen jag kan göra i kväll. Rombravet 12, 1 och 2. Amen tykkun tui, bröver. Vi miskun Guds att bära fram likam tyckara. Som livande, heilagt, gode, domligt offer. Hettar andaliga godstyrskan tyckare. Och ber det inte är som hända öld. Nej, vi är omskapt och i änden och jans sinnestyckare så att det kunde röjna vad vilje Gud ser. Hitt goa, hitt domliga och hitt fullkomna. Kan Gud bruka mig? Kan Gud bruka te? Sverige är självande. Inte bara självande. Gud inskjer att bruka mig. Och Gud inskjer att bruka det. Jag minns att jag får snacka med en äldre man. Han heter, jag ska köpa det. Jag får snacka med en äldre man som jag sa ölen jag upp till. Vi vet att är kamrater som har som snackar vi han. Ta jag blir hux mission. Jag hux med färd här. Jag hux med från skolan och så hux om kvällte 2. Han säger 2 ting. Gud har inte bruk för det. What? Men att man ger men att man får ut och calm down. Gud har inte bruk för det. Nummer 2. Är en 2 att vara missionär här ute. Tro på här ute och röka människor här ute så måste vara det här. När är det bästa ranen i näkna funge? Och det fyllt mig ännu det. Tuttar att han
vi er ferdig til Italia. God har ikke bruk for det her. Og God ikke til en tro på det her, og han har sendt det her. Man blir ikke en tro på det, knappt jeg bedre det første flikkvaren, og så først du her ut. Og ikke brøytest. Men God ønsker å bruke meg. Og God ønsker å bruke det. Amene til kun tog prøver. Vi miskunn Guds, og bærer fram likam tikkere som livande heilat god til domligt offer. Hettar andalige godstyrskan tikkere. Sjálvande kan God bruka tikkun. Og sjálvande vil God bruka tikkun. Vi hørte om en tjå som ble inn i et hus om nattena og snudde seg inn. Og akkurat han fer vi å teka sjånvarpe. Så hører han en rødt som sier Jesus hikker etter der. Alltså det är säkert helt nu som jag det längt ut i det så tackar så för Jesus hickar efter det. Så för att kanske rötten för leit och i mörkren och finner det att in i hjörnen och i så stovene här hänger en sån ett litet bur för en pappa Jakers sitter inne nu. Jesus hickar efter där. Kväll. Och alltså okej, han snackar så vi snackar vi igen. Så spelar förstå och pappa Jagens för Moses. Oh my god. Hette Moses. Jesus hickar efter mig. Så säger jag Kvör och allar vujer kalla pappa Jagens just säger Moses. Pappa Jagens svarar det är som falskne som kallar chefer och just säger Jesus. God inte förskräcka och eller ge oss ringa samviske för att få oss att göra oss som vi inte har hur att göra. Och säger Jesus hickar efter det, God hickar efter det där. Och visst inte så. Och det är amen dikon. Det är inte att på. Det är inte visst att du inte gör det så. Nej. Det är en innerlig bön. Och det som man säger ikke spittla livet tjat her og på akkurst som ikke verst. Bønedikkon om å gjøre det. Bønedikkon om ikke å gjøre det. Bruka livet og på det som hever nægge videre. Gjeve livtikkere som et offer for god. Amenetikkon brøver. Han tar sig till tryggvande. Det är inte till han vantryggvande här ute. Ödla till ting kanske som till vantryggvande. Det är till akon som säger men ett tryggve. Jag hör Jesus till och vid det sundjukväld är offre mot liv. Han säger bruke liv upp på det som hever näka värst. Som hever vire. Men kvoi amenet till kon tøy prøver. Og jeg vet at det har sett før, men tar vi så ikke et tøy i Bibelen, så kunne vi sette spørningen, hva er spørningen som sier Kvøy tøy. Tøy? Kvøy tøy? Tøy? Tøy tøy. Kvøy tøy? Og det som han røyner at gjøre her at minne noen allt det som han har sagt åren. Allt det som vi har hukta eisen etter disse dian her på en. Hvor skal jeg si God takk meg, bruka meg, send meg, tøy. Ja, men det kan tøy bror, vi miskunn Guds. Det er ikke Al-Qaida kristendommer. Offra ut, fær ut og det heter driven mission eller passion. Nej, det är miskunn. Han säger, allt det som God har gjort för det. Minns du det som du hukte efter? Kapitel 1-3. Vi var under vreie Guds rattvist. Det var akkurat gamla identiteter.
Kapitel 3-5, vi har funnet en nødjan identitet. God hikker seg nu, og han fullkomlig nøkter. Han ser oss så som vi nu, og gjør noen rettvise Kristus her. Og han sier, wow! Og minst så gjør tommel opp. Det er noe som god har vi gjort. Og nå, i kapitel 6-8, som vi tok til det, liv er et nytt liv. Liv er han den nødjan identiteten som det har funnet. Men kapitel 5, jeg klarer det ikke. Det som vil gjøre, det gjør ikke. Det som ikke vil, det gjør. Så Paulus strøyest, og han sier, Rolet, kapitel 8, hele anden. Du kan gjøre det. Her var det alt her, og i høtten noen, eller i synden noen, sier han, Tøy skal du gjøre det. Til kærleksdrive. Det er ikke hædersdrive. Alt det som God har gjort for meg, tidser meg fra seg kloakkene, og først meg inn i hans kongehøll, og giver meg alt det som jeg har bruk for, jeg kan leve et andaligt liv for han. Amen tykkun, tøy, brøver, vi miskunn Guds, a bera fram likam tykkara, som livande heila gode, domlet offer. Så sier han heitar andaliga godstyrskan tykkara. Åre andaliga, kommer fra årenon, greske årenon, logikos. Du ytla grekst. Jeg røyner at lære meg synder og her, og så leser man bøker om menn som dod av det. Men logikos, hva var så lær? Det var ikke en gang en joke, det. Ja? Logikos kunne være omsett. Hva heldte du? Lokist. Han sier til fullkomlig olokist. Hvis jeg virkelig har skilt alt det som God har gjort med, eller gjort fire med, her som han har tidsi meg fra, og her som han har først med tid, fra hans gamla identiteten til en nødjan identitet, fullkommen i honom. Jeg har en andre, jeg har alt det som skal til for livet for han. Det er fullkomlig olokist at så sier at ja, men jeg har ikke ho at livet for det. Han sier, hettar tykker logiska attersvær for det som god har gjort for tikkum. En som heter Oswald Chambers sier, the source, lustres ned heter engst, men vet at det er vel engst, the source of our inspiration is behind, not before. The tendency today is to put the inspiration ahead, to sweep everything in front of us and bring it all out to our conception of success. The source of our inspiration is behind, not before. Vi er så succesdriven i akkurat tog. Nekva tykken så succesdriven. At de her, at de nå og hattar, og jeg kjenner meg at det er her. Jeg vil prøve hattar, jeg vil få hattar arbeid, til hese gentene, til flytta til hattalandet, og vi ikke fram etter. Han sier, hadde fullkomlig vendt høtte. Okkar inspirasjon for at offre okkar liv og for god, ikke her framme. Hun her atre, og det som Kristus har gjort for okkar av krossen. The source of our inspiration is behind, not before. Hatt sjåfyljan. Det neste samtalen. God sier, jeg ønsker at gjøre en sattmål av det. Men jeg kunne lykke huksa mer at ta så vidt om en tvei ting. Arne gjør en sattmål. Og han gjør en samtale, han hever en samtale vi okkon. Og det er 3 år som jeg kan huksa mer, bare helt kjøtt tidlig bors ur her. Det første likam, det neste livande, det sørste sinne. Ok? Første likame. Han sier ikke, gjør jeg sindra tog, kom an. Brukar sindra dun talentet til det som kan se godt i samkommet eller missionsmarsjen. Han sier, gjør likame. Hva er det til? At forestår vi 3 bokstaven. A-L-T.
Han sier offra allt. Det en ensk søver som nekva varianter og nekva versjoner, men alla goda søver har nekva variationer. Det om en høne og en grus som pratar sammen. Att han så passar. Det är verkligen gott. Jag för sån anti sån. Jag hörde man en talare som drömde att han talade. Och så vaknade han och fann det att han faktiskt talade. Han var så ontrad att han sån i själv. Det var en höna och en gruser som pratar samman att fram och säger vad säger du av vid för att börja ett bed and breakfast. Och tar snackat fram och säger jo hade funnit hos gott. Bed and breakfast. Men vad ska bjuda morgonmat? Hanna säger egg and bacon. Och Grus säger till att jag där säger. Du ska kanske så ge ett ägg av och Emma kanske ge ett bein eller. Hvis det fläsk så ska det komma här inifrån så är faktiskt drepast. God innsjøkken ikke være som hønan. Ja, komma møte. Så må fast att affär möte ett offer. Affär möte är ett offer. Till att mottaka. Jag kan fara. Det var inte. Jag kan få till oss inte. Jag vet ägg här och här. Han säger amen etikon, bön etikon om att bära fram likam tyckara som ett livande offer. Hette det nästa. Livande. Kvoi livande. Då han inte vi skulle geva okra liv för Kristus eller för Gud som ett offer som det gjorde i Gamla testamentet. Här det vi dripe och så lagt allt där och så vart det. Som färra att göra det. Som färra skulle geva liv så ut för dem. Han säger, jag vill ha det som livande offer. Ett aktivt offer. Att bruka det tøy och orske och gaver och planer och evner och lärdom och allt livande för Gud. Och omkring sagt, trobelagen vi är någon livande offre att det hever ho att krypa av altarna. Eina tøy. Eva. Nej. Han inser att vi skulle lägga allt okkara liv och altare som ett livande offer. Ett aktivt livande offer. Och det sista. Sinne. Vi är omskapt vi ändrar nödjan sinnestickare. Så det kan röjna vad vilja Gud säger. Sinne. Därför att börja här. God inskjer att vi skulle vara omskapt och inte omstoppt. Negv av okkon och negv av tikkon som sitter här i kväll det avhaldande omstoppt av hesar i öld. Og ber det ikke er som hentan ølt når vi er omskapt i enda nødvendig syntikere. Det er avvarskaje og videre avvarskaje av tog som vi sutter rundt om oss. Og et av ringaste året som vi simpelthen ikke orsker til året cool. Det er så viktigt, det er så størst vir i okkar mentane det at vi skulle være cool. Jeg vil at henne skulle halte at jeg er cool. Hvis jeg ikke er ferdig her, men så er det ikke cool. Hvis jeg ikke er så, men så er det ikke cool. Hvis jeg ikke do i hettar land, så er det ikke cool. Og det her vi okkar identitet at gjøre, det som vi har hukt etter disse digene.
Vi vilja så fein være cool i speklen. Vi vilja så fein være cool i egen og gehinon. Ikke være omstøpt, altså som heimeren og den generationen særlig som vi lever i det, huksar. Tår jeg trakka til så Jesus, jeg vet ikke at jeg er ikke ui mig så cool. Jeg er fullkommen i Kristus. Og god heldur at jeg er cool til at jeg er i Kristus. Tår at ikke være cool og i egen til dronjene til der, eller til jentene til der. Tår at ikke at være cool, men at kvile i tusen du erst i Kristus. Vær ikke omstøpt, men altså vær omskapt. At vi hugsa om det så god det hører til, at jeg lærte dette året jøgn og sørga med kvønte, og jeg bruker tog vi honom, og jeg finner min identitet som jeg har sagt flere for, ikke i speklen, men i himmelen. Ikke i egen tja hinon, men i egen tja honom. Samtalen, god vil at vi skiljer hese tingene, at han innskjer vi skulle gjøre akkurat liv, alt, som et levande offer, og han innskjer vi skulle være omskapt, og i akkurat sinne, måten vi hukse på, og tåre at ikke hukse som ølden og kulturen og alt det som er rundt om oss, men tåre at være cool og i egen ikke heimen, men være cool i egen gods. Her som vi bygger i Storitalia, her som akkurat samkommer lite samkommer, vi er 15, 20, til alt komma. Her har vi purest av frukt at arbeide, og bo i evangeliet. Onkel fast spyr dere noen, hvordan tager katolikker mot det? Og Sverige til avhenger av presten og i bygdene. Til presten hever mest valgt og hver bygd. Og i bygdene her som La Fonte og til dere samkomma, her presteren pura åpen ved oss. Han hjelpsamer og enda leder dere bruka det katolska sentret midt i bygdene til av aktiviteter, outreaches, og vi har enda haft akkurat dopar i katolska sentrum og i Pietra Gatella, det her som har fått i samkommet til oss. Men hvordan til han åpen, og nästan alle prostar, og nästan alle småbyen i Storitalia, sier jeg faktisk, nei. Og motarbeida visse evangeliske kan komme inn. Hvor Don Antonio? Går vi okkom? Jeg skal fortelle hvor. Han en gammal maver nu. Da han for fjörde, i ved fjörde arnsjøjane, mot holdt trus arnsjøjane, leste prest, så gjorde han til i Napoli. Han fra her som videre fra, lengt fra Napoli. Han får til Napoli, kjente onkan, ensamhandler, og gå om rundt om avgifter. Prester. Her var et pær som tog seg av honom. Bjøa en inntil herre, eta. Brukte tog sammen med honom. Bare praktisera ganska vanliga bibelskan kärlek och gestablid. Ta pære var evangeliskt tryggvand. Och det älskar henne prästen. Nu fjörde hållt trusjar 18 år. Nu kommer vi hit. Och inskja stånarna samkommer i sin byn. Och säger ja, äntligen. Kommer bruka sentrum, ja, äntligen. Kan så reklamera sin för åken då vi tar tiltak äntligen. Reklamera i katolska kyrkan för åken.
Da folk var klia til han som hos unge i akkurat bygde blir genga så sekten I kallar det. Evangelisterna vi kallar det. Och så deiligt. Du tar tryck på Bibeln. Akkur som et per som vi ikke kjenner, gjør det for 40 år siden, gjør at Gud kan gjøre storverk og en liten by I det. 40 år. Det det luttla som kan ha så utrolig størst virus. Du sier, men skal jeg fære til Afrika? Skal jeg fære til Grønland? Byrja og gjev til liv og til luttla. Jeg spurte Anja Arne, om jeg kan nevne etter her. Og sier ja, hva som omstemmer seg, men så for sent. Vi snakker om det nå, for at Jens var eisen her, og hadde ikke for opphevja med eller Anja eller nekker annan. Men det bare for at som en etjan er god innskjer at gjøre en soppmål av det, og han kan bruka okkon ødel. Jeg vet at nekva til kan si det her og sia, som gjør det I flere år, men Gud kan ikke bruka meg. Jeg bare musiker. Gud brukar ikke musiker. Come on. Jeg bare grafiker. Gud brukar ikke grafiker. Jeg har en langs, en hodla gjør okkur. Men det er ikke noen andre som du og sånn. Lät deg gjøre det. La meg bare spela med musikk. Nei. Og nekv år, da jeg levde fruktelig lengt vekk fra Gode. Jeg har aldri drømt om at Gud kunne bruka meg. Og jeg sier vi Anja, vi gjør det fredagen, Anja, Gud hever, Gud stortlig. Gud hever en gåan sans for humor. Hvis du tidligere bøylet av okkar arkenge, 4,5, kanskje sier seg repta, 20 år siden, okkar ødel. Klaksjengar og hanamenn, kanskje okkar estringer. Og så skulle du sagt, ta kvønn av hæson for god å bruke som tropar om 20 år. Men gå fortelle deg at jeg og Anja hadde vært almindelig lengt lille listan. Ønsken hei kort, jeg halte her, og kanskje, nei. Som Jens sier, kanskje det hadde gått en kross om man iver. Ikke hæsebæg. Kanskje akkurat hinnom. Och så skulle jag sjönda ganska långt när det ganska inte skratta eller klippa på ur bilen och så tjacka av det så här så kunde inte brukas. Men god hickar inte som vi tycker. God kan bruka det. Så säger man, du gör inte. Det tog ikke å spille, eller synge, eller tåse, eller undervise, eller gjøre badnarbeid. Tvattl! God hikker ikke etter okken som vi gjør det, eller som hinner gjør det. Han tekte av fullkomne nye brotten av det som kanskje lever her ute I svansen, han tekte han ikke ombrøyde det, og gjør det er nødvendig størst, og sier, ikke, jeg synes ikke ut her. Kom, fær. Onker har sagt, for å være trobare, det beste trobare er det som skikker seg etter skolen, eller det som ikke lurer etter sundeskolen. Amen, til jeg. Dummer hunder, bare I skolen og I sundeskolen. Ikke åren og sparske folk, men bare et størst tvatt alle vi I jøkken. Og seriøse som vet kvæt. Og så var lengt vekk fra gode. Men god tycker ju så. Jag säger. 20 år nå här nere I Italien. Han kan bruka kjøtt med. Og til luttla. Men god innskjer, og til det funnet som lever I håndene. Min soppmal er god. God innskjer gjør oss en sånn soppmal I håndene. Det sier meg, hei, det stender ikke skriva av.
Det er akkurat det som han gjør her. Han er ikke først at vi skulle skilja hvor skal jeg legge lov mot og alt der for god. Hvor skal jeg gjøre alt? Det vil han først ha på plass. Motivet. Han ønsker ikke at du skal først ikke, men god kvært alt at jeg skal gjøre, og så kan jeg evaluere, ja, kanskje. Nei. Og han ønsker heller ikke at det som han får kalla kom til, om det er stånsetta samkommer, eller gjøre sundagsskolearbeid, eller leia låsang, eller standa vid horna, eller bjøde traktater ut, eller kvæta er som han ønsker at du skal gjøre. Han ønsker ikke at det skal være motivet. Han ønsker at han skal være motivet. Og han retter åkne seg kontrakterna. Han sier, jeg ønsker en gjerne soppmål av det. Og kontrakten er tom. Det som god ønsker er at jeg først skriver under. Min soppmål er god. Min underskrift. Regen Gottesen. Andreas, Asa, Jon, og da jeg vil gjøre det, så gjør vi gode soppmannen atter. Og så sier vi fotlen hjerte, god, kør du til og på som du vil. Det er det som god vil ha å kunne gjøre. Det er det som Heseberg-versen er bygd av. Så vil jeg Heseberg-versen skulle si okkom. Det er grunda av alt det som han har gjort for okkom. Jeg beier dykk, jeg bøner dykk om tøy, brøver. Vi miskunn god, så alt det som god har gjort for meg. Jeg bærer fram likam tykker, og som livande heilat god i tomlet offer. Heitar er andelig godstyrkere. Godstyrkan tykker. Og vi er ikke som heimer om dykken. Nei. Blivet endskapt, blir omskapt. Blivet som Kristus alle tøyner. Vi ender jo sinne tykkere. Kvoi så til kunne røyna hva vilje Guds er. Hitt gåa og tommelige og fullkomne. Ta jeg har gjort det her, så for god å si, hette det her som ikke du skal gjøre. Ta jeg fullkomlige ivergjør mitt liv, og i kærleika, ikke i hater til hese religioner, til hese versene, men i kærleika til god, fyrir det som han har gjort for meg. Vi tåler ikke å frelse, vi tåler ikke om rettforskjøring, eller på en nødt identitet, til alt langt gjørst. Nå tar jeg rettforskjørter. Nå tar jeg kraft at liv et nytt liv. Hva skal jeg gjøre? Hva sier legg liv ut nyer? Hatt det den logiske reaksjonen til det her. Fyre han ønsker at vi skulle skrive under først. Vi tar ødel okkar hetjer. Og en av munnen hetjen til Leonard Ravenhill. Han har haft nekvar herra til alle. Vi vet det så mot damen ikke. Og ankud her hadde han sånn, jeg synes det miskunnar leiser. Og i hans utlegging av evangelien. Men Gud har brukt han veldig nekv i munnelivet. Og i edgetikon, innan YouTube, Leonard Ravenhill, ta for at edgetikon til at liva fyre god. Han sier hese i årene, og han har enda valgt å skrive det sin gravstein. Og heter ombår alt hans liv. Are the things you are living for worth Christ dying for?
Og her ser årene pankar på at lysa bedre nærkande for at du gjerra. Rombrevet 12, 1 og 2. God har gjørst alt hattar fire med, så at jeg skal bare spilla mot liv vekk for meg sjálvan. Hæ? Kristus lei alt hattar fire med, så at jeg bare skal spilla alt rundt, alla borster og i munn og liston. Det er ikke ånga mening. Det er fullkomlig ologisk. Og vi må spyrja oss sjálva kvann det, og i öllum tingun som vi fer i gang til og i halt vi gjerra. Are the things you are living for worth Christ dying for? Det som heter nok så radikalt, det er Al-Qaida. Nei, ikke Al-Qaida. Det som Gud har gjort for meg ekstremt radikalt. Det Gud hikker meg, og han ser at det under vreie hans Rombrevet kapittel 1. Og han sier, hei åttavånd, under vreie mine. Og så vender han seg til i kapittel 2. 2 års eisende, du så religiøser, heldet det være. 2 års under sommervreie. Men kapittel 3 under sommervreie. Det ønsken som gjør godt. Ikke så mye som ein helder ikke Kapittel 4, men vi trygg avkjøpes kan jeg få en nødjan identitet fra gode og gjør det som Kristus har gjort. Kapittel 5, nu har jeg fri ved god. Jeg har adgang til han, og jeg har en vogn for fremtøyene. Jeg har en nødjan identitet, et nytt liv, men nu skal jeg leve nytt liv. Vi klarer det ikke. Kapittel 6, hvordan kan det bli vi at liv og i syndene, og han bruker den identitet som er før. Nei, liv er et nytt liv. Kapittel 6, men jeg klarer det ikke. Man sier, kapittel 8, don't worry. Jeg gjør der en dynamitt, en dynamiska kraft, som er heilig anden inn og liv ut, så alt termøveligt. Det fullkomne radikalt, det som Gud har gjort for meg. Og han spyr, du villig at letja liv ut nyer fyrir meg? Og han bønar okkom at gjøre det. Jeg minnest ta og atter i 98 det spurter om jeg kunne komme en tur til Filippiner. Og i en måned jeg hjelpet noen bøttene som levde i gøtene. Og jeg sier, ja, Gud kan ikke bruke meg, men jeg kan for vi kan sikkert hjelpe dem å spille klaveren akkurat. Så jeg får minst at det tar seg ved Jekon Zachariasen åren, og han sier, Reien, hesen turen som du først har, for å brøyde ditt liv. Du får aldri når han ser meg etter. Og jeg sier, jeg husker meg sånn, come on, så synes du, ferdig her, jeg hjelper sin til, og spiller sin klaver, og forteller noen bøttene søver, for noen bøttene i Manila. Jeg kan sikkert sier, pura rett. Jeg var aldri når jeg ser meg etter. Å komme ut her, og så ikke tørven ut i her, men jeg her hjemme levde for mine drømmer, og det som jeg helt det dotte, og det som jeg ville slippe gjøre, og mine lønn, og min bil, og mitt liv, og for ut og søkje. Men at det skjer faktisk, hva vet hjemme? Og til søkje at eisen i det, det var eisen ta for 15 år siden, at folk vilja bliva kjent, og det vil bli stor og være viktig. Og jeg husker ofte om det at jeg har så opptøk av røntene til X-faktor og stjerne for en aften. Jeg vet ikke hva søren alt det eiter. Og jeg svirer det, skulle si det. Køgene av alle sånne unge folk som vilja til. Jeg yngst at det var køyer av unge folk.
Så vill släppa ut av min kjønnsmarsna. Jeg hjelper på taimon her ute, som ångan heva. Bara helten av heimen hever hos bøkene ut her malet. Hundratusen folk dødde om dagen utan av hørst navnet Jesus. Ja, men jeg vil bare kjenne det kvært ved taimon. Kvært ved tog som god innskjer. Kvært ved tog som god hever givet alt fire at jeg skal leva fire. Are the things you are living for worth Christ dying for? Du sier, ja, men jeg skal lære noe mål. Det skal du eisne. Ta det for sånn greier som lese. Men vi skal lære noe mentan. Det skal du eisne. Ta det for å røyne et renne etter suksessene som du drømmer om. Men det er for å tenke noe tog. Det er for det eisne å bliva ha det her som du drømmer om å bliva. Det er for å streve. Det er for det eisne å være uten vanlige livet. Men vi får lunge oss nekket familien kommer. Det er for det eisne. Da du ikke har København, eller Skottland, eller Amerika, at leide til drømmen og kjøter. Det er ikke spurninger om at lære noe mal eller mentan og det blir hardt og det ikke tog. Det er ikke spurningeren. Spurningen er hva gjør jeg da fire? Det er og mine drømmer og mine talenter eller det teg og det som God har sendt så sin heimen at dødja fire. Are the things you are living for worth Christ dying for? Jeg ønsker å bygge sammen til i kveld. Og jeg bjør tonlagene kom opp nå. Jeg begynner å leie dere vånnet inn i en verilige, ikke til henne lovsakene ikke er verilige, men at God verilige kan få fæter av hjertet mine. Så sier vi ned håndene, og jeg ber dem ikke å skrive noe under. Ikke skrive henne sattmannen under, hvis du ikke mener det. Du sier, men hva nå hvis jeg god og hente sattmålen at han hadde jeg skrivet en under for å si jeg ønsker at hun skal til Afrika. Hva nå hvis jeg god sier at han hadde jeg skrivet under en sattmålen jeg ønsker at du skifter til studie. Kvært nå hvis du god at han jeg har skrivet under men det sattmålen for å skrive av jeg ønsker at du droppar dine drømmer. At det kvært nå hvis god for å skrive av henne sattmålen at han du har skrivet under jeg ønsker at du skal gjøre det liot vi henne. Eller han. Hva det som jeg ikke ønsker at Gud skal køre av enda sattmålen? Hvis det enn akkurat og i livet min som jeg ikke ønsker at Gud skal køre av enda sattmålen, så fyllt jeg hverdagen ikke avheitene til Paulus i Rombrom 12, 1 og 2. Jeg anmenner til kontor, brøver, vi miskunn Guds a bera fram ligam tikkara
som livande, heilagt, gode, domlet offer. Hettar andaliga godstyrskan tykkara. Og ber det ikke et som hendan øld. Nei, vi omskapt vi enda nødjan sinnestykkara. Så de kunne røyna hva vilje Gud, så de kunne vita hva vilje Gud sier. Elskar jeg tid. Vilje Guds, det som Gud for å køre av her. For å være. Det er det ene som vi vet om disse kontraktene. Det ene som vi vet om vilje Guds for det hettar. Hitt gåa, hitt domliga, hitt fullkomna. Det som Gud for å bia til gjerra. Det er godt. Det som Gud for å bia til gjerra. Det er domligt. Det er ikke noe som folk for å ta seg ytla om og si at hatt er noe snitt. Nei, det er domligt. Det som Gud for å bia til gjerra, som man for å klare kontrakten og til er hitt fullkomna. Det er fullkomne. Hva skal jeg si? God for ikke bia til gjerra neka som to ikke megnar. Det er fullkomne fyrir til. Det som God for å køyre av her fullkomne. Hans atlan fullkommen fyrir til. Og han får enda å gjøre til fullkomne gavenar å gjøre til som han ikke skal gjøre. Til gåa, til domliga og til fullkomna. Jeg har sagt flere for at jeg elsker kaffe som du gjør her oppe, og kakene og temånene. Det er helt utroligt. Men jeg er ikke kommet alle veien fra Sør-Italia og innan Tofter å drekke te. Men jeg ønsker at vi er fullkomlige for tikkene. Så hvis du har ro å prate om ditt liv og dine framtid, så er jeg her. Bønarrommet er her. Er andre folk som det sikkert er mer opp til enn meg. Fært oss over deg. Lät dette være kvöld som et vendepunkt i dine livet. Jeg har bie, nå sier jeg det akkurat som jeg har bie negg for Jesus. Jeg har bie av god skal kalla 20 mennesker, 20 ung folk ute i misjon, som en avlegging av det som møter noen. Ikke av det som jeg har sagt, eller det som jeg har gjort, men av det som han har sagt, og lagt av akkurat gjørst og gjøkt noen hans år. Da finnes det ikke vi mannen deg, Peter. Så det er nytt og nytt. La dem bia. Og så gjør vi i til deg. Feir i tærsta fyrre. Hetta kvöldi i tærsta fyrre at vi har følt tunne nerver i middelåkken. Jeg tærsta fyrre at det som to bier okkon gjerra så lite da vi ser det oppe mot det tog som to lange hever gjørst fyrre okkon. Jeg bier om at hetta kvöldi, hetta vigeskifte og i januar og i 2014 skal være et vigeskifte ta flere av vi som elskar vår og utrolig fitte og gode unge folken for at velja at liva for te. For å velja å gjøre te til å ta karriere. Jeg ber til om at vi skulle, som det var sagt, lete seg bagasjen av dette av og fullkomne ivergjøve oss til togjen.
Jeg ber om at du skal få løyve at komme inn i hjertet, at grupe okker hjertet, at du skal få løyve at tega, for jeg sier, i nakka nokon, og at reise okken opp, og at byrja bruka okken. Vi vita at det som vi kunne gjøre, avhenger ikke av okken. Alt byggt av det som du gjør for okken. Vi vita, vi tryggva at du menter å bruka skjold med. Og vi kunne alltid si at det var sånn, God kan bruka med. Til at han stor. Og vi kunne si at alt je mentor. Alt je ment. Og i honom som gjør meg sterskere. Jeg ber god at jeg som sitter inne i kveld vi iva spurningen og vi strøyer og hjertan at du skal få løyve at løysa, se du i fralse og djeva nytt mod og inspirasjon at du skal komme inn og brøyta akkurat løy fullkomlig så vi aldri vil til så mye atter. Løysa kon fra at røyna at liva og behea dem som liva rundt om okken. Løysa kon fra bannen at skulle røyna være cool og i egen og kulturen og samfunnet rundt om og vinen og klassen. Hjelp okken verlig å kvile i tog som vi i Kristus. Hjelp okken å kvile i tog som du sørst okken at og gjøknen disse linsene som eitir rettvis i Kristus. Jeg vet at nekv inni her kveld bråten, hjärsta bråten, fullkomlig knust og sier, men God kan ikke bruka meg til jeg har gjort heter. God kan ikke bruka meg til jeg har gjort hatter. Og jeg føler at jeg er en djupon runedujtje. Hjelp okkon og taimon som bråten at kjenne tunna rød, at høyre tunna rød som sier jeg elsker til. Jeg ønsker at djeva til en nødja byrjan i kveld. Jeg ønsker at reise til oppatter. Jeg ønsker at gløyma det som hendte fra i det og i forstøyne. Vi hittar fram. Det ønsker en nødja byrjan. Og leta kan kjenne til og kvile i at du og i tøynare styrke kan stjera til. Og du og i tøynare styrke kan spyrja å bruka meg. For jeg vil legge akkurat liv og alt der i kveld. Og vi ser nu nok vi at livet heter halva livet. Nu nok at her var en fot her og en fot her. Nu nok vi svansen om. Takk så føtter mine urronene og setar an der kletten. Gjer meg noe nødja byrjan. Vi ikke gjer opp. Vi det halvhjersteia. Og heter å behia hinom. Vi ledger akkurat liv, feir og altare. Og kveld. Og vi sier, her jeg. Tak meg. Brøyt meg. Styrk meg. Men mest av ødel og god. Bruka meg.